President, Høyre vil gjerne støtte innstillingen i den konklusjonen som går ut på at man legger til rette for en kostnadsramme som gjør at Slottsplassen kan settes i god skikk til grunnlovsjubileet i 2014. Nå brukte saksordfører uttrykket ny drakt, og det er vel president en mild overdrivelse, fordi det man gjør med denne bevilgningen er å reetablere grusdekket og kanskje også løse de avrenningsproblemene av grus som brukere av byen vil kjenne til. Det vil si at det hittil har vært sånn at etter en stund så har deler av grusen endt lenger nede i Karl Johans gate. Så det er sikkert fint når det blir brakt i orden. Men noen ny drakt blir det ikke. Det blir grus. Og vi synes det er synd, og det er det vi vil bemerke i saken når vi da ellers kommer til å stemme for denne konkrete bevilgningen. Vi vil bemerke at man burde ha benyttet anledningen til å vurdert hvordan alternativ utforming og belegning kunne ha tilført slottet en mer verdig slottsplass av høyere teknisk og estetisk kvalitet enn plassen slik det nå ligger. Og en slik vurdering kunne selvfølgelig også da inngått i langsiktige vedlikeholdsutgifter ved et dekke av høyere kvalitetsinnhold. Men som sagt, vi skal altså da støtte bevilgningen av disse pengene, sånn at så grunnlovsjubileet kan foregå i de beste former som det nå er mulig å gjøre innenfor den tidsrammen som man arbeider innenfor.